Så skrev jeg en artikkel til Dagbladet. Og det var altså i 65 dette, det, altså jeg var jeg, vi har kommet til 65 nå. Vinteren 65. Og det var både på grunn av at jeg ble forskrekket over altså at hennes historie og min var så lik, altså med hensyn til hennes hennes anfektelser og skjermysler og indre kamp og hva man skal kalle det. At jeg liksom så, jeg så for meg at da skjønte jeg, men kjære, jeg har jo ikke vært alene i verden om dette. Så det gjelder mange andre. Og da skrev jeg en, og så var det en artikkel i New Statesman. Den så, litt sånn radikale, sånn slags blanding av magasin og avis som kom ut i England på den tiden. Jeg tror det kommer ut fortsatt. Og som jeg holdt da, litt sånn avantgardistisk magasin om om homoseksualitet og om kvinnelig homoseksualitet av en som heter Brian Maggie. Det har jo selvfølgelig vist seg senere også at han er kunsthistoriker eller sånt nå, at han også er homo da. Men det visste jeg jo ikke da. Men han, det var i hvert fall veldig opplysende, den artikkelen. Og som da ga meg mot til å skrive den artikkelen, den skrev jeg under pseudonymet Eva O. Og det var, det var liksom valgt med velberådd hun da, Eva, liksom selve kvinnen i paradiset. Hun kan også kanskje være lesbisk, ikke sant? Og O som et slags kvinnetegn da. Og den, og den kalte jeg kvinnelig homoseksualitet et sammenhengende, nei, tull. Kvinnelig homoseksualitet et ikke eksisterende fenomen. Det var titlen. Men i den, den kom som kronikk den 11. april 65 var det vel. Den. Jeg har den fortsatt. I Dagbladet. Den titlen, den syntes Dagbladet var alt for usexy. Og tung, tydeligvis. Uten å spørre meg, så sakset de noe fra noe jeg hadde skrevet inni, nemlig at den ensomheten som jeg snakker om, kunne kalles et sammenhengende helvete. Så da ble overskriften kvinnelig homoseksualitet et sammenhengende helvete. Ja, ok. Men den kom i hvert fall. Og det var veldig rart. Fordi at jeg hadde jo fra jeg var ganske ung ambisjoner om å bli skribent eller journalist eller leve av min penn på en eller annen måte. Stor stas å få navnet sitt i avisen. Jeg da endelig fikk det, så var jeg da under pseudonym. Og så hvorpå da jeg så utgave på Alle jordens homofile 1973, så skrev jeg jo da Gerd Brantenberg, pseudonym for Gerd Brantenberg. Det står på titelbladet der. Jeg er litt overrasket over at forbundet av 48, som da, det viste seg jo da senere, da vi meldte oss inn, min kjæreste og jeg, vi meldte oss inn i forbundet året etter, i 66. Det var ganske tidlig, og under stor sekretess, det også. Alt var bare superhemmelig, og den historien har jo, er jo vel dokumentert, hvordan man måtte skrive til en postboks i Vika. Postboks 1305 i Vika. Jeg skrev til Finn Karling, forfatteren, for han hadde utgitt en bok som heter De homofile det året. Og intervjuet en rekke homofile, kvinner og menn, anonymt. Så jeg visste at han måtte vite hvor de der folka befant seg. Og altså organisasjonen. Og så fikk jeg svar fra ham. At det var med den postboksen i Vika, så skrev jeg dit. Og så fikk jeg svar om at da hadde min første kjæreste og jeg gått fra hverandre. Så, og det var den ensomheten som da oppstod som gjorde at vi helt uavhengig av hverandre, uten at den andre visste noe om det, begge skrev til forbundet 48. Ja. Og jo, om vi kunne møtes utenfor Møllhausen på Karl Johan med et dagblad under armen klokken 3 den og den datoen. Og
Det er jo det jeg har, det er jo parodiert med, så kan jeg gå og finne den der boka. Her. Det er den engelske utgaven av Opp alle jordens homofile. Der står de to med dagbladet under armen. Det er jo en karikatur da. og venter ut i lufta liksom. Altså det som da var det komiske var det at jeg traff da min ekskjæreste som hun da var blitt på studentbyen og sa ja, vet du, jeg fikk sånn brev fra forbundet av 8 før jeg skulle møte med dagbladet. Du også? Ja, så da gikk vi jo ned sammen da. Ja, og sto der og sånn og lot som ingenting. Og så dukket opp et alldeles normalt, litt kontordameaktig utseende dame. Og sa, ja, det er vist, og sa meget høflig, ja, det er nok disse to damene jeg skal møte, sa hun. Ja, sa vi. Og hilste og greier, da så gikk vi inn på Møllehausen.